Fosli skåret et mål som noen av oss som husker 90-tallet husker vår toppskårer Sten Ove Roan gjorde en titt ofte, men det her var 2023-utgaven, og ja, du kom inn etter litt syk uke, men ja, leverte igjen. Ja, kom jo rett fra sykehuset egentlig. Jeg tror egentlig ikke jeg hadde vært der heller hvis det ikke var en liten sjanse for at jeg skulle prøve å ta igjen noen på en toppskårer-titel, men jeg ser mørkt ut etter i dag. Jeg burde i hvert fall hatt dette. Det hadde du, men det var snart ideene du fikk da? Ja, med målet jeg skåret veldig bra, så det var jo egentlig den vanskeligste avslutningen jeg hadde. Ja, den gikk jo inn, så litt dumt at jeg ikke hadde sett dem litt enklere, men nei da, vi er fornøyd med 5-0 i dag. Det er jo helt rå sesong, eller høstsesong vi har levert. 10 på rå uten tap nå? Ja, det er helt sinnssyk jobb som er gjort fra alle i og rundt Blink, så det er bare å ta seg hatten og gi oss selv et klapp på skuldra, for det var prestert.